Før denne videoen her, så vil jeg bare si tusen takk til Scandic Shine. Husk å gå og subscribe den på YouTube, Scandic Shine. Også husk å sjekke ut tiden deres, så kan dere også finne produkter hvis dere vil ha disse produktene. Så den pleier å være jævlig flink til å hjelpe. Også hvis dere har muligheten, bilpleiebutikken, tror jeg er det samme. Den også, hvis dere har den i nærheten av dere, dritdyktige folk, hvertfall her i området, så sjekk dem ut. Ok, jo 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 folkens, velkommen tilbake til en ny video, og i dag så skal vi gå gjennom en liten pakke vi har fått. Pakka vi har fått er fra Scandic Shine. Det er noen vaskeprodukter som du kan bruke for å vedlikeholde ditt kjøretøy. Uansett om det er bil, sykkel, båt. De har masse forskjellig. Så jeg skal gå gjennom noen ting jeg har fått, og skal vise dere hva du kan eventuelt bruke disse tingene til, og om de fungerer bra. Jeg bruker selv Scandic Shine eller bilpleiebutikken ganske mye for å handle mine produkter, og de har ganske bra utvalg der. Så vi kan jo bare begynne med tingene vi har fått. Og så skal vi gå gjennom litt vasking og sånn etterpå. Så først har vi fått en buffing, eller et håndkle da, buffing håndkle, til å ta av voks eller sealer eller hva enn du smører inn kjøretøyet ditt med. Men i dette tilfellet her så kommer det nok til å bli voks. Jeg har tittet litt i pakka så jeg juksa litt, men jeg måtte gjøre det så jeg visste hva jeg skulle snakke om. Så det er første ting vi har fått. Så har vi fått en maskehandske. Den her er jævlig fine å bruke i stedet for svamp og sånn. Den her kan du ha hånda inn i. Og så har vi fått en applicator fra Chemical Guys. Jeg vet ikke om dere ser det, men det er i hvert fall håndtak å holde i bak her. Og så voksen og sånn legger du på foran her. Så har vi også fått et vaskehåndkle, et Wax D Miracle Dryer. Så ja, yeah. Det kommer vi alltid godt med å tørke bilen når du har ferdigvasken. Da får du et mye bedre resultat. Så det er alltid viktig. Tørk håndkle før du, nei tørk håndkle ikke. Tørk bilen alltid når du er ferdig å vaske. Så begynner vi på produktene som vi har fått av såpe. Jeg har faktisk testet noen av produktene fra før og vet at de fungerer bra. Jeg har faktisk noen av dem selv, jeg har allerede kjøpt dem. Men uansett så vil jeg bare si tusen takk til Scandic Shine som ville sende meg denne pakka. Så vi kan starte med fjellgrens. Der har vi fått Wax D Oblique V2 heter den. Jeg vet ikke helt hva som uttaler det, men ja. Det er en Acid Wheel Cleaner, altså syreren, så den er sikkert ganske sterk. Så da lønner den seg å være litt forsiktig, og det følger også med spraytuttenen. Så det er fellgrensen vi har fått, så den skal vi teste. Og så har vi såpa, som vi skal vaske sammen med vaskehandsker i bøtte, skumkanon. Skal vi se hva det står på nå. Det står blandingsforhold for bøtte og i skumkanon her. Og det er Superior Automotive Soap, så det er altså en vanlig bil-shampoo-typ som er litt snillere. Så det kan kanskje være lurt å gå med en avfetting først, og jeg har noe inne som jeg skal vise dere etterpå. Som jeg også kommer til å bruke i tillegg til det her. Og den også følte med en sånn tut til å bruke på. Så sist, men ikke minst, når sykkelen er ren og fin, eller bilen er ren og fin, eller hva enn du vasker der, så må du selvfølgelig få smørt den inn med en det her har vi Cherry Wet Wax. Så det her er en voks som du kan smøre på etterpå. Og jeg har alltid lyst til å prøve den her, så det kommer til å bli jævlig spennende å få prøvd. Så jeg gleder meg til å få prøve den her. Men uansett, først før vi får brukt voksen og testet den, så må vi få vasket kjøretøy ordentlig, fått det så rent og pent som mulig. Og da skal jeg gå gjennom steg for steg hvordan jeg vasker kjøretøyet mitt, og hvordan jeg pleier å gjøre det. Det er sikkert mange som mener at det jeg gjør også er feil, men det her er i hvert fall måten jeg gjør det på, og jeg tror det er en ganske safe måte å vaske tingene sine på, for minst mulig riper. Så yeah, let's go. La oss gå og blande sammen noe såpe og vann og skumkanon og litt sånn, så snakkes vi på veien. Ok, så den første vasketipset jeg lider før vi begynner her, det er å finne et sted hvor det er skygge. Så her er vi ganske heldige med sola, at vi har skygge her sånn, så det lønner seg å vaske i skyggen på grunn av at ikke produkter som skal tørke så fort på kjøretøy du bruker det på. Så jo lenger tid du kan få brukt produktet på kjøretøyet, jo mer ytelse får du av produktet. Så det er alltid viktig å la det ligge og virke en par-tre minutter som virker. Det pleier alltid å være fra 2 til 5 minutter, og det lønner seg å lese bruksanvisningen på det. Men uansett, forvask. Så har jeg tatt med 2 produkter som jeg skal bruke som forvask, og du kan også begynne å vaske felgene sammen med forvaskene, fordi som regel felgene er veldig møkte, så det er lurt å ta dem tidlig i prosessen, sånn at du får vekk den møkka, så ikke du spruter den møkka opp igjen på kjøretøy når du er ferdig, liksom. De 2 produktene jeg har valgt å ta med meg i dag i krigen er Waxed Strike Tarmac Remover
Det er en avfetting, og den kan du bruke både på våt og tørr bil eller sykkel eller hva enn du skal vaske. Og så har jeg også tatt med meg Fallout Remover. Det er altså en, det er samme som Iron X, for dere som vet hva det er, Iron Exit. Og det har jeg bare på noen sprayflasker her, og så har jeg avfetningen her. Så da skal jeg bare starte med det. Skal jeg bare kjøre på og få tatt på litt av det, så skal jeg la det virke et par minutter. Så skal jeg gå over felgen etterpå og ta dem også. Og så skal jeg jobbe meg oppover på sykkelen etter hvert som jeg tar litt og litt. Så det tror jeg blir bra. Jeg gleder meg til å få ren sykkel også. Den er ikke helt sykt møkte. Fra kjøreturen, bare se hvor mye fluer og sånn der. Så skal jeg tenke at jeg skal prøve ikke å ta meg en tur da, så den er sinnssykt fint vær. Det er så sykt deilig. Så blått og fint. Deilig, deilig. Etter å ha sprayet inn sykkelen med begge produktene, så kan du la dem virke i 2-3 minutter. Jeg pleier vanligvis å gå 3-4 minutter, hva får den for å stå til skyggen i fredsen her, men hvis det er i sola, så bør du følge med litt. Så hvis jeg sier 3-4 minutter, så spyler vi fint av. Så en viktig ting dere kan se på nå, er hvordan vannet ligger på tanken. Dere ser kanskje deler seg opp litt, men det er nesten ikke noen ting. Så det er veldig dårlig prelling av vann, generelt, på sykkelen. Vi får se, jeg bruker i hvert fall, skal bruke wetwaxen på tanken, tenker jeg. Jeg får se om jeg får brukt den på kåpen og litt sånn nå. Hvor lang tid jeg har, men jeg skal i hvert fall bruke tanken, tenker jeg, som et prosjekt. Eller som en, jeg tenker jeg skal prøve å polere opp litt sånn. Så se hvor dårlig vannet preller av nå. Så er vi ferdig med første steget, og som dere så, alt av fluer er borte, så har fluene forsvant, uten noe problem. Bare med litt spyling og la den virke. Så nå skal jeg inn. Så skal jeg blande en runde med skumkanona. Litt skum der, også en håndvask. Med den såpa som jeg fikk med, den der grønne. Og så skal jeg ta det til et nytt steg for dere som kanskje er litt ekstra nøye og vil gjøre ekstra ordentlig jobb. Så, men først skal vi ta håndvaska. Så i bøtta så kommer jeg til å bruke Chemical Guy Auto Wash Glossy Works. Den er dritfin, jeg elsker den her, også den skummer bra. Den gir bra glee, og den gir et jævlig fin og blank finish. Så den skal jeg gå med i bøtta. Vi skal bruke den nye såpa jeg fikk i kanonen, skumkanonen. Så vi altså har her, som er en Waxed skumkanon, dritheftig, den fungerer jævlig bra. Den har jeg faktisk kjøpt der også. Jeg har kjøpt alle produktene mine omtrent på bilpleiebutikken eller scandicshine.no. Så vi skal også bruke vaskehandsker opp i bøtta, så vi skal vaske sykkelen med. Så først må vi fylle bøtta med den bøtta der da. Den skal fylles med vann. Så skal vi ha en dash med den såpa her oppi. Og så skal vi blande skumkanona, det sto bakpå her. Ja, det er ikke sikkert det er så lett å si, men 100 ml i skumkanona, og da regner jeg med at det er opp mot 1 liter som er vanlig å ha opp i en skumkanon. Så vi bør ikke fylle helt, så det vil si at denne varer til 5 vask, eller den varer til 5 sånne fulle skumkanoner, og 5 sånne fulle skumkanoner er til mer enn 5 biler, for å si det sånn. Vi bruker også en dirt trap å putte i bånden av bøtta, sånn at all dritten samler seg under den. Noe som gjør vaska mye tryggere, så jeg skal prøve å gå litt i detaljer på denne videoen her om hvordan jeg vasker med alt utstyret, så jeg prøver så godt jeg kan. Få med alt sammen. Så ja, da har jeg puttet den i dirt-trappen på tide med litt såpe. Så jeg skal helle opp litt såpe, og så skal jeg bare ha litt mer varmt vann oppi her. Så det skummer litt. Vi må bare stoppe såpe. Så det er også mange som bare bruker iron eller metallpartikkelfjerner som felggrens, det fungerer også like bra. Og du kan også bruke mange felggrenser som metallpartikkelfjerner, fordi det er samme greiene. Så ja, da har jeg fått sagt det også, det var det jeg skulle huske å si. Så da skal jeg bare skumme igjen, da har jeg fått på felggrensen. Ta på skummet nå utenpå, etter felggrensen har fått virket et par minutter. Ta på skummet og vasker av sykkelen. Først, jeg tar to runder med skumkanonen, tror jeg. Så en runde først, hvor jeg spiler av, og så en runde til, hvor jeg tar håndvask etterpå.
Ok, som du ser, den såpa her har faktisk jævlig bra tykt skum, ass. Det er det jeg elsker. Tykt skum. Beste. Så da bare la skum renne av, så skyller jeg av. Så kjører jeg på en runde til med skum, og så tar jeg håndvasken. Jeg pleier alltid å kjøre to runder, bare for å være sikker på at lakken er helt ren. Det er en gammel sykkel med mye riper, så det kanskje ikke vært så nøye, men fortsatt, jeg liker å vise dere viktigheten av å være nøye med det her. For hvis ikke, så kan vasken deres bli jævlig et problem over lengre tid, så kan det bli sånn masse små riper. Og da lager du dette på det. Ok, så nå skyller sykkelen helt ren. Da det på tide å gå inn og hente håndkle, og så skal jeg tørke sykkelen. Så skal jeg ta frem en liten leketøy som jævlig fett. Så skal jeg vise dere noe som... Ja, kommer til å bli jævlig nice. Jeg gleder meg. Så jeg skal bare vise dere på tanken, tenker jeg. Fordi, som sagt, den kåpene er ikke så veldig fine. De er ripet og litt stygg og sånn. Så jeg planer å skaffe nye kåper, så jeg kan ikke legge alt for mye arbeid i den her. Men i hvert fall vaske den og holde den ren. Så tanken er også, som dere ser, litt stygg og litt ripet. Men i hvert fall så skal jeg vise dere noen små tips og triks som dere kan gjøre for å få ting blankere. Ok, så før vi tørker den, så skaffer vi oss en clayblock, en clay. Det her er altså en clayblock, men du kan også få en claybar. Eller clay, eller hva enn du vil. Clayklut. Og da er det veldig stor diskusjon om hva du bruker. Hva skal jeg bruke sammen med claybaren min? Jeg skal claye sykkelen, eller bilen, eller hva du skal claye. Og da er det ikke vits å tørke den da, fordi at den kommer til å bli våt. Jeg må bruke et middel sammen med den her, sånn at den glir. Da tar vi altså bare såpevannet som vi brukte i sted. Dypper ned i der. Sånn fint. Så starter vi å claye. Og her er det snakk om å få vekk alt. Dere kommer ikke til å klare å høre det uansett. Men hvis det hadde vært noen røffe kanter da, på tanken, røffe kanter, ja. Ikke røffe kanter, men hvis det er noe dritt da, som sitter fast i lakken, hadde jeg fått vekk det nå. Hvis du polerer da, uten å kleie, så bruker du lengre tid for å få den samme glansen som hvis du kleier først og polerer etterpå, for da kommer du rett på lakken, i stedet for at det skal være masse dritt imellom, det var det jeg skulle si. Men da skal vi bare skille av tanken, så skal vi bruke noe som ligger der borte. Noe som er en av favorittingene mine, for dere som er noen super detailere. Åh, det er så moro. Sånn, så åpner jeg den nye tørrkonkelen jeg fikk. Den fra Vekst. Så tørker jeg over sykkelen med den her, så at det ikke blir noen stygge merker, sånn tørkemerker etterpå. Så jeg skal bare gå over den her, det blir litt grann fort. Så ja, men vær nøye med håndkle, det gjør så bilen ser mye finere ut etterpå, det er ikke noen tvil om det. Så ja, let's go. Sånn, da er jeg tørka sånn fort over rundt tanken, så lakken her er i hvert fall tørre fin. Så, ja. Da er det neste steg. Da har vi egentlig preppet tanken klar for polering. Og poleringen skal skje med denne fine maskinen her. Så her har vi altså en mini-poleringsmaskin. Så skal vi se om jeg klarer å vise dere litt steg for steg her nå. Så, ja. Ok, så dette er ganske simpel. Blå poleringsmiddel, blå pute. Rubbing først, så skal vi gå med finsteg etterpå. Dette blir litt vanskelig uten kameramann, men først la oss ta på en dert med poleringsmiddel. Så først så kan vi prime puta, sånn at den blir... Så jeg bare gjør det på området sånn, prime puta. Kjører vi inn på lav for å spre polishen. Sånn, og når vi har fått spredt polishen, sånn her, så stiller vi den opp. Til 4 kanskje. Etter du har fått polert en liten tid, så begynner polishen å gå vekk. Så dere ser nesten ikke at det er polish der engang. Og det er sånn det skal være, ikke alt. Da tar jeg fram Edgeless Buffing Towel fra Vekst i. Og det er jævlig fint å buffe med. Så da finner vi der det er polish. Tørker over fint. Ok, folkens, så da er jeg ferdig med å polere, og da er det glatt og fint. Jeg tar bare en steg.
Du kan ta to steg, men siden som sagt, den tanken her er ikke verdens fineste. Den tanken er ikke akkurat dritfin, det er merker og riper og sånn. Så jeg gidder ikke å ta en tostegspolering. Det holder med igjen. Jeg har fortsatt, jeg har ikke tid heller. Jeg har andre ting jeg skal rekke også. Så tida flyr også. Men uansett da, så går det over etterpå noe, med noe som heter finish control spray. Det er egentlig en spritblanding, så hvis du har noe blårens eller batterivann og sånn, så kan du blande det 50-50. Ellers så får du kjøpt ferdig noe som heter finish control spray. Det er en spritflaske jeg kastet min, så jeg glemte å vise dere. Men uansett da, så går det opp med det etterpå for å få all polishen vekk. Polishen har sånn olje i seg, så da vil ikke voksen feste seg like bra, så nå er jeg jævlig spent, fordi nå skal jeg teste voksen. Jeg har alltid lyst til å teste en voksen her, altså. Jeg har faktisk vurdert å kjøpe den så mange ganger, men jeg har bare kjøpt noe annet. Så da skal jeg åpne voksen, ta fram applicator padden, og så skal vi ta det på, og så skal vi buffe da, skal vi se resultatet etterpå. Jeg gleder meg. Ok, så jeg gikk tom for batteri, men nå er vi her. Her har vi det. Så det her smører vi på. Tynt, tynt, tynt. Over hele. Hele tanken. Det er ikke mye som skal til. Så det er viktig å få det overalt, jevnt. Ned og overalt. Så ja, mens jeg smører inn den her, så kan dere få det å se på. Så skal jeg vise dere sluttresultatet. Sånn da, vi smørte inn sykkelen i boksen. Og vanligvis pleier det å være 15 minutter den skal stå, men jeg skal sjekke den her. Det har noe med temperaturen å gjøre som regel, om den skal stå mellom 5 og 15 minutter. Ja, guys, den her ser ut som du bare smører på, så smører du den rett av igjen. Det er noen voksere jeg har jobbet med som skal ligge på i hvert fall 5-6 minutter. Og så er det noen som kan ligge opp mot 10 minutter, og så er det også noen som kan ligge opp mot 15 minutter. Mest vanlig er sånn 10 minutter, 5-10 minutter ish. Men da skal vi bare ta bøffene med det hunkle som følte med. Og så er vi egentlig ferdig hos. Dette er en liten del av det store vaskegreiene. Du har forskjellige poleringsmaskiner, du har forskjellige såper, du har liksom mye mer bredt spekter da. Du kan påføre med maskin, for eksempel voks, du kan få forskjellige størrelser på puter, du har masse forskjellige ting da. Du kan gå inn på innenfor polering, vasking, detailing da. Masse forskjellige børster og alt mulig. Så hvis dere vil ha flere vaskevideoer, så legg gjerne en kommentar om det, så skal vi se hva vi får til. Men uansett... Ok, så da tar vi og bøffer også. Da har voksen logget på litt grann. Skal vi se hvor fint den går av. Åh, den gikk av lett, altså. Det er alltid viktig å bøffe av så den ikke blir for stiv, fordi da blir den vanskelig å ta. Men som du ser nå, så er vi blank. Vi er blank, så vi gjør nå. Får den der i wet looken, som den sier, du gjør faktisk det også. Som sagt, jeg har ikke lagt all innsatsen min i akkurat den tanken her. Men dette var et prøveprosjekt for å vise dere. Vise dere waxen og såpa og det jeg fikk av dem. Og så har jeg lagt inn en ekstra steg fordi at jeg ville gjøre det når jeg først skulle holde på med denne sykkelen. Så men da er vi egentlig ferdig oss. Og jeg vil si at sluttresultatet er ganske bra. Det er til å være en... den sykkelen er fra 2005, så den tanken her er 14 år gammel. Så etter jeg har fått på det greiene her, så er jeg dritfornøyd oss, faktisk. Vannprellingen er sikkert mye bedre nå. Se her. Se hvordan vannet bare drypper da. Forholdsvis da. Så, ja, supersweet. Da har vi fått den beskyttelsen vi trenger. Så, da avslutter jeg her. Så, da har jeg bare sagt tusen takk til Scandic Shine. Og hvis du likte videoen, husk å legge en like, kommentar og subscribe. Så snakkes vi i neste video.